Og I hesar filmsvegleiðingene får jeg vise til hvordan du kan rette en skriftlig oppgave og gjøre próvdømingar i WISEflow. En skriftlig framsetting just Leo, og jeg har som próvdómari adgang til gongduna. Niast og søgjene har vi et ivelit i næmingene og I suttje hvor jeg vil lade inn. Og med trustige klippsøymyndene kan jeg velge I middelen av suttje oppgavene etla tegene nyer av mine egne telter. Om jeg velger å ta oppgavene nyer av teltene og rette henne her, kan jeg ta livet av rette, truste av gjøre próvtal. Under meting kan jeg gjøre mitt próvtal til lottakeren. Jeg ensamadlig próvdómar til lottakeren, kan jeg gjøre endelige skråsettingene beina veien. Hetta gjør jeg uttast til høyre. Og flere próvdómarar setter at den enstega lottakeren, det ikke mulig å skråsette til endelige próvdømingene før en atler próvdømingene kommet inn og semja I middelen der. Innskje rette oppgavene i WISEflow kan jeg nøyta próvdømingar anbøye. Jeg tror ikke knøtten let opp próvdømingar anbå. Hetta leter skriftlige innledingene til nærmingen opp. Her har vi mulighet å gjøre merkingar og vimerkingar til teksten. Nias og vinstre hotne har vi trutjar muligheter til dette. Trutje av pennen kan jeg ivestrika teksten. Jeg velger teksten som skal ivestrikast og trutje av flobeins uimyndene til venstre. Så gjerne kan jeg skrive en vimerking til merkingene og velge hvor skal suttje henne. Best sjølver, lottakaren, eller próvdómarar. Neste muligheten å sette uimynder inn. Jeg trutje av uimyndene og velger så gjerne hvordan skal suttje ut. Og her som fører noen velger jeg et spornartegjen og skriver en tekst og I vimerkingartegjen. Tredje muligheten et tekni anpå. Jeg setter en sirkel om et år og trusjer av flowbeinet nedest til venstre. Så gjerne skriver jeg en vimerking og kan så velge hvor skal suttje hette. Jeg kan nå gjøre lottakeren et próvtal, men først viser jeg hvordan du kan skifte I middelen lottakkere. Trusj av heite av røntene og I overste bredda og vel så gjerne en annan lottakere. Og nå kommer hans her oppgave fram. Jeg skifter atter til undanfarne lottakere og skal nå gjøre et próvtal. Fyrir jeg gjør etta, trusjer jeg på hyllen her det sender próvdøming. Ta jeg har givet et próvtal, kan jeg fære til skråsetningarsøyene ved å trusje av fære til skråsetning. Nå kommer jeg til samme søye som jeg var A4 og kan gjøre til endelige skråsetningene. Da etter gjørs kan jeg fære atter til byrjen av søyene, og her sutter jeg et ivelit I næmingene og I tar próvtøl som givet.